Velkommen til NM i feltpistol. Det er fredag 11. september, og mesterskapet går over 3 dager. Den første dagen er det militærpistol som skal avvikles. Her ser vi noen av skytterne som får våpnene kontrollert, så de kan trenge mye til skytebanene. Konkurrentene var delt opp i forskjellige lag som skjøt sammen, og vi skal følge ett av disse lagene på 12 stykker gjennom konkurransen. Gud Mønstad, Kjetil fra Stavanger pistolklubb, nummer 1. Glenn Bjorheim. Terje Bjørstad. Tor Raymond Grindhaug. Leif Birger Bø. Bjørn Roald Eie. Harald Malmin. Gundersen, W.J. Gundersen. Ole Oppheim. Helge Segerhov, Kai Norman Aase og Tor Jonassen. Vil de være så vennlige og innfinne seg på oppstillingsplassen rett over her? Konkurransen ble skutt over 10 baner, hvorav 8 lå i den nederste vattenleiren. Derfor måtte skytterne transporteres fra den øverste der oppropsplassen var, og de 2 siste banene. På bane 1 ble det skutt mot 4 figurer med stående beste hånd. Blinkene sto på varierende avstand, 7, 15 og 30 meter, og målfigurene var hjul, tønne og en B-oval. Tar du på 4? 4 der. 0 poeng. 4 poeng. Resultatene ble alltid anvist før skytteren gikk den videre til neste bane. Her er det bane 2, liggende fri, blinkavstand 15 og 25 meter. Våpnene ble selvfølgelig tømt og kontrollert før deltakerne fikk komme fram og se på resultatene sine. Skytter nummer 4, 12. Skytter nummer 5, 12. Skytter nummer 6, 3. Skytter nummer 7, 2. Skytter nummer 8, 4. Skytter nummer 9, 10. Etter hver anvisningsrunde ble resultatene lest opp før skytterne gikk videre. Skytter nummer 11, 12. Skytter nummer 12, 12. Bane nummer 3 var avstanden 8,15 meter, og det var det stående med dårligste hånd. Thank you.
5 poeng. Skytter nummer 8, 7 poeng. Skytter nummer 9, 9 poeng. Skytter nummer 10, 4 poeng. Skytter nummer 11, 7 poeng. Og skytter nummer 12, 9 poeng. Bane nummer 4 var igjen stående, beste hånd. Avstanden var 15 og 30 meter. Skytter nummer 1, 7. Skytter nummer 2, 2. Skytter nummer 3, 9. Skytter nummer 4, 6. Skytter nummer 5, 6. Bane nummer 6 var stående bestånd igjen. Avstander 25 og 40 meter. Her har vi hoppet til bane 8, stående fri. Avstanden er 10, 15 og 20 meter. På 10 og 15 meter er det fallfigurer som skal ned. Fra denne banen skulle skytterne transporteres opp til den øverste vattenleiren igjen, der de to siste banene lå. Bane nummer 9 var igjen stående fri. Her var avstandene 15 og 25 meter. Bane nummer 10, den siste, var stående beste hånd, avstandert 20 og 30 meter.
Totalt var det 253 stykker med på militær pistolskyting. 37 i veteranklassen og 216 i åpen klasse. Skytter nummer 4, 6. Skytter nummer 5, 6. Skytter nummer 6, 4. Den som greide seg best på laget vi har fulgt, var Tor Grindhaug, som kom på 26. plass i åpen klasse med 85 poeng. Best i veteranklassen var Terje Bjørstad, som kom på 15. plass med 69 poeng. Ellers var de andre deltakerne jevnt fordelt på resultatlisten. Det var det. Neste lørdag vil vi komme tilbake med en rapport fra Grå pistolmesterskapet som gikk dagen etter. Videokorner, verksgata 10. Byens beste utvalg og alltid gode tilbud. Videokorner er åpen til midnatt. Videokorner, verksgata 10. Hvorfor skrape og male? Kle heller huset med lavell og fasadekledning. Boindustri Carlsen AS. Hovedimportør av Lavell og plastpanel for Sør- og Vest-Norge. Kontakt oss for et uforpliktende tilbud. Boindustri Carlsen AS. Telefon 04 52 34 21. Som tohjuling er du en utsatt trafikant. Alle som kjører MC, moped eller sykkel bør bruke hjelm. Bruk hjelm du også. Nå kan du se dine egne bilder på din egen TV. Med skarpe, klare farger. Det eneste nye du trenger er en Kodak Photo CD-spiller. Ellers bruker du et helt vanlig 35 mm kamera, helt vanlig film og din egen TV. Foto-CD-spilleren er også en topp kvalitets musikk-CD-spiller. Sett deg godt til rette, slapp av, trykk på play, og så bærer det i vei. Kodak Foto-CD får du hos Alexander på torget. Med strøgne klær og strøgne pizzer er absolutt over. Nå er det tilbake til 70-året, og plassen heter igjen nummer 28 Pizzapøl. Pizzaen har den gamle smaken og er alldeles psykedelisk. Nye nummer 28 Pizzapøl på Hinna Bistro, i tillegg til gamle Breibakken. Men hva skjer mer? Så bare følg med.
Elbilen, elbilen, miljøvennlig må du tro. Kvett elbil får du hos PO Executive AS på Grannes Sletta. Telefon 04 65 51 76. PO Executive AS, godkjent elbilforhandler. Elbilen, elbilen, billig og god. Elbilen, elbilen, miljøvennlig må du tro.